Ser du noe mer da? Ser du som en ilder? Ida ble spurt om hun ville stille opp på boudoir. Og det jo litt sånn pirrende, lettkledde bilder. Men vi tenkte, gutta tar det. Og hva egentlig boudoir? Ja, boudoir jo det franske navnet for kvinnens soverom. Ah! Ja. Der av sengen. Egne plass bedroom. I huset jo boudoir. Begynner du da? Ja, nå begynner jeg. Ja. Og husk, ikke seksuelt, men sensuelt. Nei, og det der jeg tror jeg kommer til å lykkes. Det ikke badedrakt. Faen. Det her ferdig for meg full! Jeg skal ta ordentlig bilder! Jo, men det ikke ordentlig tulleting! Du skal gjøre det klæske og fint! Dette tull! Se den ræva, du har taxirumpen din. Og så legger du venstre beinet ned. Venstre, ja, det bra. Og så tar du armen bak det. Oi. Jeg har badedrakt. Han klarer ikke å holde seg. Han klarer ikke å holde seg. Jeg kan si mer, ja. Han har mange forsøk, jeg kan si mer. Du kan bare... på 5 minutter her, altså. Du kan ta deg kaffepause. Du, han må le fra seg. Han... Altså, at han skal holde seg. Være... Nå er han her, faktisk. Ikke åpne opp så mye, for vi sitter midt i... Ja, nå er det seksuelt igjen. Det på grensen, ja. Skjelt det. Og det var dårlig minne fra Polen i 2006. Jeg tenker det. Du har det veldig nøytral. I helvete. Ikke sånn, da. Dette liker jeg godt. Men snu det litt mer. Dette er kjempefølgelig. Dette er ikke seksuelt! Jeg ser at han tenker seg at han ikke klarer å stå i noe. Men, jo, men du snakker om tullede bort. Den møppetten som kom ut av døra der, den pratet til meg, altså. Sånn, jeg begynte å lide. Altså, det var... Magedanser? Oi, da! Ja, da var vi rett i valer. Det kan du få, bare for at du kan se vår vinkel. Så drøveren din, ja. Oi! Ikke dum av deg! Er det lov å påpeke at det en som har tatt seg, vært en liten tur på Lier, sol og velvære? Men det er jo, det er en klubb. Ja, han er fin, men han vekker ikke noe i meg. Ingen null. Det som David Attenborough. Turist. Jeg må se en med mindre klær, altså. Og så ser du bare litt sånn. Det som med den der, at det ser jo seriøst ut. Men det gjør kanskje min hånd, jeg tenker på. Sånn? Sånn, ja. Sånn, oi. Ikke si ja, men... Jeg så plagsom, da de holdt det. Ja, det er det. Kom hit og få en $20 til din skittende hund. Sånn. Ja, men det var vel en smal sak dette her. Nå skal vi velge et bilde hver, og så skal vi da... Få det størst mulig. Ja. Ja. Nå starter moroa. Bra jobba, dere. Bra. Jeg tar turen til Lierskauen. Og jeg har tatt med meg en liten... Han kaller det en liten plakat. Problemet nå er at jeg er litt usikker på hvor stor den der jævelen er. Det går rykter om at han sover. Han jo syk. Han har fått korona. Faen meg fortjent. Det jo trynet mitt. Tråkker jeg meg selv i trynet. Om 10 minutters tid så er det jeg som skal opp på den skjermen der. Glem kompani Lauritsen og alt annet. Det er yours truly som skal pryde veggen, og det er et bilde som ikke er seksuelt, men sensuelt. 4 minutter. Det er en sånn klassisk Erik har glemt det. Han har sikkert glemt at han skal gjøre det, så han har sikkert et passfoto. Du får overraske meg hvis han hørte oss, liksom.
så dumt. Det sånn har det blitt. Å, herregud. 10.59 klokka nå. Så spennende det! Prata du som at du ikke så det der nå? Jeg så det fra innsida. Har du visst at jeg skulle ut nå? Jeg visste du skulle ut nå, ja. Nei, det klart at jeg var inne i stua, og så hva faen har skjedd? Og så la jeg sammen 2 og 2, så jeg ble ikke sjokka på utsida. Jeg hørte for jeg kjørte fort, fordi det kom en nabo her, og jeg ville ikke bli sett i å betrakte det jævla bildet. Så jeg så hun og lata som ingenting. Det mange naboer som har koset seg nå, for å si sånn. Som har både kjørt forbi og gått forbi og tatt bilder. Og det ikke noe dårlig dekorering. Men jeg registrerte og tenkte, dette flaut. For jeg kommer ikke til å fjerne det. Nei, det vet jeg. Det gidder jeg ikke. Eller, nei. Ja, kan jeg få lov til å fortsette med mine... Daglige gjøremål? Ja. Det kan du gjøre. Inn her så sitter Erik Follestad i et møte. Han skal sitte her en time til. Det igjen betyr at jeg kan gå ned og ta igjen for det han gjorde mot meg i går. Kysten er klar. Derfor har jeg alliert meg med mine venner i Igårdshus. Er den her, hvor lett er den å ta av? Den etser seg fast på takken. Ja, men det er der vi skal ligge, tenker jeg. Alle kommer til å få tilbud om dette her, så det blir årets hit, dette her. Ja, det er bra. Alle kjører rundt med Mats Hansen på panser. Ja. Skal jeg være helt ærlig, så blir jeg litt skuffet hvis han velger å ta det. Og så er det jo tanken på Erik Follestad gjennom Oslo sentrum i rørstida. Med dette på bilen, som jeg tror. Hadde jeg vært han, hadde jeg krympet meg ganske mye bilen her. Jeg vil ikke ha øyekontakt med folk. Det er litt classy, altså. Ja, det er faktisk det ordet jeg leter etter. Det er classy som er ordet. Ja, det er det. Denne tror jeg ikke finner umiddelbart. Det er bare noe på Jens. Og så har vi da akebrettet eventuelt, da. En liten variant her. Nå får han så mye gratis. Hvis ikke jeg får et stort takk fra Erik nå, så skjønner jeg ingenting. Hva da? Kan det fjernes, liksom? Det er et veldig hypotetisk spørsmål, da. Altså, er det ønskelig for å begynne der? Jeg trenger ikke å ha det for lenge. Nei, det kunne du sagt før jeg gjorde det, da. Kjørte taco, ja. Ja, du så det av en gang. Fy faen. Den bilen her var jo ganske kul. Hvorfor snakker du om i fortid? Fordi nå er det en vandrende mykporno-plakat. Er det ikke noe bak? Nei da, ikke noe bak. Nei, der er det det. Ok. Da, det blir ikke handling på veien, ok? Mener du det? Ja. Håper du på ikke så mange rød lys av det? Klokken er 3:30. Det er ikke noe trafikk nå til det. Nei, det er ingen som skal hjem fra jobb nå. Nei. Ok. Yes. Det blir faktisk litt flaut å kjøre meg på ekte, liksom. Og nå har jeg ikke noen barnevogn eller akkurat. Det blir flaut gjennom sentrum der også. Nå er klokka 11! Nå er klokka 11! På kino nå, ja da. Der var vi! Det er gutten! Vi må komme rundt, Ole, så ser vi rumpa også! Der er rumpa!
rumpa mi. Slå den, da. Du vant, du. Ja. Jeg tappte, jeg. Kom på siste, jeg. Ja, men det var greit, eller, på en måte? Jeg prøvde å vinne, selvfølgelig, men dere var flinkere med. Men vi må ikke glemme at jeg var en time på aking med Ingvild Jens på lørdag. Hvor jeg da har gått opp og ned den akebakken kanskje 17 ganger. Å, fy faen. Og holdt det akebrett i hånda, uten å legge merke til det før jeg skulle legge det inn i bilen. Var det bedre gli enn ellers? Nei, det var ikke det. Men det var, det er ikke bra. Det ser ut som jeg er forelsket i Mats. Liksom. Digge kollegaen din! Knelt rått, ja. Det har aldri skadet å være glad i sine kollegaer. Jeg kan si at jeg vurderte også å ta det under panseret. Sånn at da, hvis du skulle selge bil og ikke merke av det. Eller da, hvis du skulle... Fylle spylveske. Ja, fylle spylveske eller noe. Men, det kjente ikke du på det? At det kunne være, du syntes ikke det var pinlig at du var handmaken rundt i? Det var det som slo meg etter hvert. At dette er på en måte vel så flaut for meg. Ja, det er jo på en måte. Ja. Det har vært en sann glede å se dere igjen. Bortsett det jeg har sagt. Og særlig at du kom, Øyvind. Takk. Vi ses igjen om en uke. Allerede. Allerede. Takk for at du så på.